Oi, nei, men, har du sitt? Hva skal du nå gjøre? Ok, heia meg. Det kan vi takke noen få menn for, Jarle. Vi kan ha det livet vi har. Meg og deg og mamma. Kompani OM, vet du. Du har nødt til å skille deg, Sara. Med en familie. Hvorfor gjør du ikke noe? Jarle. Jævla rasister! Jarle. Hva er det? Folk sier at Jarle Orheim må flippe helt ut den siste tida. Sier han har skjønt deg. Helge Ombo. Gjør alle klare. Skru krana på fullt. Vi skal bombes tilbake. Tilbake til steinalderen, gjør deg klar. Altså, skal jeg stå og stryke skjorte bare fordi jeg er kvinne? Jeg liker å stryke skjorte, vel? Jeg må ikke alltid gjøre som mamma og pappa sier. Så kan man bli voksen, vet du. Jeg driter ikke hva dere sier. Jeg er selvstendig, og jeg er faktisk kommunist.